President, jeg har egentlig en sånn på et kollegialt nivå stor forståelse for at Senterpartiet trenger å bruke enhver anledning til å dekke over den ganske pinlige situasjonen de selv i når det gjelder situasjonen ute i kommunen-Norge. Dette partiet som for ikke så mange uker siden lovet det beste opplegget for kommunen-Norge på 15 år og 24 timer etterpå måtte kalle inn til krisemøter og bakteppet var den mest vanskelige situasjonen for kommunen-Norge siden 1987. Dette partiet som har brukt tre kommunalministre på tre år på å gå fra å ta over et kommunen-Norge som gikk godt til å nå egentlig være i krise. Dette partiet som snakker høyt om å lytte til lokaldemokratiet, men som har lagt frem et inntektssystem uten å utrede det skikkelig, uten å snakke med kommunene, og nå står egentlig i stor trøbbel om å mest sannsynlig gjøre store endringer i det systemet også i tiden som kommer for å få det til å treffe noenlunde bedre, kanskje marginalt bedre enn det de gjør. Høyre foreslo egentlig å sende alt tilbake til bedre faglig tilnærming, mer jobbing. Det nektet man for, og nå man i den krisen man i. Når det gjelder regionreformen, president, så det ikke noe tvil om at ja, Høyre imot flere nye fylkeskommuner, og synes ikke at det var noe smart av regjeringen å bruke over en milliard kroner på å lage 7 nye fylkeskommuner, som beviselig har medført stor sløsing av skattebetalernes penger, som beviselig har medført at flere fylkeskommuner sliter med økonomien, og som nå har utviklet seg til en krise det også, president. Det kan til og med hende at vi vil oppleve noe så unikt og nytt i norsk sammenheng, at en fylkeskommune kommer til, altså sånn sett da, rent praktisk vil kvalifisere til å være på ROBEK-liste. Jeg snakker da om Østfold fylkeskommune. Så det også litt viktig å minne om at det var Grenis egen tidligere partileder og kommunalminister, Åslaug Haga, som nettopp snakket om behovet for en regionreform, men Senterpartiet fikk ikke den gang gjennomslag. Så mens alle andre snakket om det, så gjorde Høyre og andre på borgerlig side noe med det. Men det viktigste for oss fremover, president, det å sørge for at innbyggerne får gode tjenester, og det å da sløse bort over en milliard kroner av skattebetalernes penger på reversering og omkamper, det det siste vi trenger for kommunen-Norge og fylkes-Norge, president.